Da, hva faen er klokka? Har du mobil? Bullshit. Det er stupid. Frokosten din suger alltid. Åpenbart skal vi av her. Hvor skal vi i dag? Fort ta meg, altså. Så er jeg fort det. Drar vi dit da? Fordi det er det eneste der. 10 meter. Lillehammer. Skal vi på Lillehammer? Ja. Faen. Er du sikker på at vi skal hit? Ja. Hva er det? Se på G. Finn noen ladere. Skal vi gå og sitte der? Nei, det er ikke riktig. Vi skal ikke til Drammen. Hvor lenge skal vi være der, Jonas? Vi skal være der 8 timer. 8 timer. Vi tar toget klokka 19, som vi sier klokka 7. Så, stay tuned. Jeg tør ikke gå her, altså. Jeg tør ikke gå her, faktisk. La oss kjøre en liten timelapse. Fremme. Ja, hvordan kommer vi oss i aksjonen nå? Nei. Vi tar sikkert den der da. Vi fant en rute med buss og sånn, så... Da kommer vi oss til aksjonen da, for dere. Bare ikke trekke seg, men bare prøve. Ankerskogen! Tusen takk! Gutta, det er nå! Nå! B2, det er den vi skal ta! Nå svarer det å si om han er... Vlog-life! Det er jævlig skuffende ikke ruter. Eller selv, bro. Ok, nå har det stått over nå jævlig lenge. Nå har jeg gått fra 16 til 9. Det er 7 minutter. Jeg skjegger ruter. Hva slags system har det her egentlig? Taxi? Kommer ikke fra den siden. Bare, de har ikke noen buss i sted. De bare later som bussene kommer. Det er fake buss. Skal vi bare ta fake taxi, liksom? Nei, vi bare går litt helt ærlig. Kom her! Ja, faen, jeg har stått som plakat her hele tiden. Nei, fuck det, vi går helt ærlig. Vi bruker sånn 10 minutter ut. Er det kønn så jævlig? Altså, det er oppvarming før vi skal smelle noen syke døds. We out here. Hamar life. Det er viktig å tøye, det er viktig å strekke. Det vinner jo vi. Men årets YouTuber, da vinner en Suzuki. En Suzuki. Og nå skal jeg gå opp og plukke opp nye bilen til Nico. Det er clickbait med at vi skal til Ankerskogen. Vi skal bare gå og fange bilen til Nico. Hvor skal vi vinne bil? Vi er sånn så god ut her. Ok, vi skal bare gå til Ankerskogen da. Det var ikke clickbait allikevel, sorry. Suzuki ser denne, hook meg opp med den der da. Det hadde betytt så mye for meg. Vi bare løper gjennom hagen. Ok, det her er Prison Break. Jeg er Michael Scofield, Lincoln Burrows and Sucre. Er dere klare? Han er positiv, vi løper, ok? Åh, det blir jævlig vått! Teknisk, taktisk. Kanskje du har Michael Scofield? Det var verdt det da. Det er åpent. Vi var heldige i dag. Det er en billett. 170? Ja. Er det gikk? Å faen. Det er fordi det er litt dyrere også i... Ok. Nå er det vinterferie, så da... Ja, da ble det 20 kroner for billett. Tusen takk! Hei!
day you play your card, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the stroke hits you. Ok, så vi gutta, vi ble jævlig sultne. Så... Og så er det ganske gjerrig her på Ankerskogen da, så... Vi spurte først bare om vi kunne gå ut og komme tilbake. Nei, det gikk faen ikke greit. Men vi sa at det var fordi vi hadde glemt mobilen vår på bussen, at vi bare skulle møte at det tok sånn 3 kvarter eller noe. Og det var sånn... Og så var det sånn, greit da, vi får være litt snille i dag. Vi betalte faen meg 170 kroner for å komme inn. Og vi kommer tilbake om en time, hvor faen... Helvete, ass. Er du enig? Jeg er så enig. Det er helt fucked! Men, ok, så dere har ikke varmbuss? Ingen kiwi som har varmbuss. Jeg tar det. Bitch! Jeg skal ha lasagne, skjønner dere. Lasagne. Hører du? Lasagne. Det er greit. Synner du det, det er innenfor. Varmedisk, sånn kylling lasagne. Nei, det har jeg ikke. Ha det. Men det var hyggelig med dere på Kiwi. Dere har aldri vært hyggelig mot oss ungdom. Det er så skjønt, ass. Ok, story time. Jeg og Jonas. Vi gikk med Nico. Og så begynner han å snakke om at han skal gå til Joker. Og så bare hoppet han inn i en skog og gikk. Og så bare ble han borte. Og så har vi gått på sånn fucking safari-tur. En kar, vi har blitt lurt, og så var det en som var hyggelig og sa hva som var sant. Vi hoppet av et tau der det stod ingen avgang. Nei, gjærer. Ja, og det er sånn piggtrådgjærer og sånt sett. Og nå har vi fanget Max Burger. Hva gjør du? Den er jo der. Ja, han er der. Den er jo der. Ok, åh. Det er Max. Det er skott. Den er tøtt. Nei! Står litt av meg igjen! Hva sa du ikke? Plutselig kom det en svær rottweiler, prøvde å hoppe over. Du bare bytte beinet sånn. Faen! Prøvde å gå over her for å ta oss. Så dret langt, det som skjedde. Hva er sånn at du bare beinet sånn, faen? Back at it. Og så gikk vi feil, og så sa vi oss, fuck it, vi går inn her. Det sto ingen avgang på eget ansvar. Og så går vi, og så bare sier vi oss der, snøer deg, vi går og så hopper vi over det pigtrøyeret. Så fant vi ut at bilen Nico skulle vunnet ble tasja. Vi går rundt i hele senteret. Det er ikke Max, ser om senteret heter Maxi. Så stikker vi inn på Narvesen. Åh, løa! 25 kroner per pølse. Hva faen var matforgiftning? Jeg var jævlig kvalme. Og jeg skal dødse for dere. Jævlig svær den her, og fy på jævlig. Gale. Endelig ferdig, nei jeg har liksom da. Nå må lukke en sekken min. Det har vært en syk, crazy dag. Vi skal ta toget hjem. Granberg ødela tommeren sin. Den er fucked, man. Den er fucked. Jeg var ikke det. Det er ganske dårlig tid for å rekke det. Det var Uana. Shukahara på tieren. Sterkt. Jeg gjorde det også, men vi fikk ikke av å film. Vi har 1%, så chattes når vi forhåpentligvis rekker toget. Hei, Kristin! Kom igjen, pass den sånn der som vi... Du har den ikke.
så mye forsøk. La oss få en spot. Det lekker jo. Skjer. Hørte jeg noen til deg hadde? Nærlig til. Hva faen fart er det? Det blir bra skjer. Ja. Det funker jo deilig, Coco Pops. Ikke gratis. Du tar til 19 millioner for det. Ikke. Ser du som en to? Tenker vi bare sikre ut der. Nå... Da er ferdig med en lang dag i Hamar. Se om det blir noe mer vlogging etter at vi har kommet hjem.